Velkommen! Vi skal denne filmen lage en enkel bildekarusell ved hjelp av animasjonsbiblioteket GSAP. Her har vi et enkelt HTML-dokument. Jeg har gjort klart noen ting på forhånd. Jeg har blant annet lenket inn til et eksternt script.js, der hvor vi skal ha JavaScript-koden. Jeg har lenket til det eksterne animasjonsbiblioteket GSAP, og jeg har lenket til et eksternt stilark. Jeg har også gjort klart en knapp som skal kjøre funksjonen animer når vi trykker på den. Foreløpig ser dokumentet slikt ut. Vi har knappen, men den gjør ingenting. Og så skal vi vise noen bilder på skjermen her. Filstrukturen ser ut som følger. Jeg har index.html, script.js, stilark.css. Og så har jeg laget en mappe som inneholder bildene jeg ønsker å vise. De heter aktiv, hvile, skole og søvn, og alle har filendelsen jpg. For å få til det her, så har jeg tenkt å bruke fire div-er. Hver div skal inneholde et bilde. Så jeg lager først en div, og i den første div-en så bruker jeg img-taggen for å hente inn et bilde. Og så lager jeg litt grann utseende på det bildet. Det skal være 200 breit, og det skal være 200 piksler høyt. Og det første bildet jeg skal hente inn, src, det ligger i mappa bilder, og det heter aktiv.jpg. Så da har jeg hentet inn et bilde i denne div-en. Men siden vi skal ha inn flere bilder, så ønsker jeg å ha litt kontroll på hva jeg henter inn, så derfor gir jeg denne div-en en id. Denne div-en inneholder bilde nummer 1, altså det første bildet. Jeg vil også gi denne div-en et utseende, og der bruker jeg en attributt som kalles for class, altså en klasse. Og når man har flere elementer som skal ha det samme utseende, sånn som her, så er det fire div-er som skal ha det samme utseende, da kan det være greit å bruke en klasse. Den klassen kaller jeg for bildediv, og utseendet her bestemmer jeg da i CSS-fila. Og i stilarket mitt, CSS-fila, så ser jeg at jeg har brukt et punktum. Det betyr at dette er en sånn class-selektor, altså hvis flere tagger skal ha samme utseende, så bruker man et punktum. Og da skriver man bare navnet bildediv på alle disse tagger. Divene som skal ha dette utseendet. Og her ser vi at bildedivene, de skal være 100 piksler fra venstre kant, 100 piksler fra toppen av nettlesevinduet, 200 piksler bredt og høyt, så jeg laget en liten ramme. Og så er det en CSS-kode her som heter opacity. Det betyr gjennomsiktighet. Her kan vi sette tall mellom 0 og 1, hvor 0 er helt gjennomsiktig, og 1 er helt synlig. Og grunnen til det er at vi skal ha fire div-er som ligger oppå hverandre. Og i utgangspunktet så er alle disse div-ene helt gjennomsiktige, og så gjør vi 1 og 1 synlig etter hvert som vi skal vise bildet som ligger i den div-en vi ønsker å vise frem. Vi skal nå ha inn flere bilder, og da gjør jeg det ved å kopiere den første div-en jeg har laget, og så bare endre litt på disse. Da ser vi den neste div-en, den skal etter bilde nummer 2, men den skal ha samme utseende. Den skal fortsatt ta klassen bildediv. Og nå er det ikke aktiv som vi skal vise frem, men det er søvn, slik. Jeg kopierer nå de to første divene, slik at vi da totalt får fire diver, og da ser vi at bilde 1, bilde 2, så endrer jeg de to siste til da bilde nummer 3 og bilde nummer 4. Alle divene har samme klasse, bildediv. Men vi må endre hvilket bilde som vi skal hente fram. Da har vi aktiv, vi har søvn, så henter vi fram hvile, og til slutt skole. Da har vi fire diver som inneholder hvert sitt bilde, men husk at de er gjennomsiktige, så ingen av de vil vises.
Og det er det da denne opacity som er satt til 0. Det vi skal gjøre nå er å bruke JavaScript-kode til å vise fram ett og ett bilde. Så da lager vi først en funksjon som heter animer. Og inni her så ligger koden som skal gjøre at vi får vise fram disse bildene. Nå skal jeg bruke disse gsap-kommandoene. Jeg lager en ny variabel som jeg kaller for TL. Det står for tidslinje. Og det skal være en ny timeline light, heter den kommandoen der sånn. Og timeline light, det er en tidslinje. Og en tidslinje bruker man når man skal ha flere hendelser etter hverandre. Og det jeg skal gjøre nå er å vise først et bilde, så et annet bilde, og så videre. Og vi bruker tidslinjefunksjonen ved å skrive tl.add, altså vi skal ha ny tidslinje event. Og så bruker vi kommandoen tween max, som vi jobbet litt med i en tidligere film. Og så skal vi endre på CSS-koden til de ulike divene. Og først så ønsker jeg å gjøre noe med bilde 1. Så da skriver jeg ID-en til bilde 1. Så skriver vi varigheten. Og så skulle vi skrive hva vi skulle gjøre med CSS-en til akkurat denne diven inni disse snirkelparentesene. Og da er det gjennomsiktigheten, opacityen, som jeg ønsker å skalere opp til 1, sånn at den blir helt synlig. Jeg kopierer og limer inn, og da ser vi at etter at bildet er synlig, så skal vi gjøre bilde nummer 1 usynlig igjen. Så da bruker animasjonen 2 sekunder på å gjøre bildet synlig, og så bruker den 2 sekunder på å gjøre bildet usynlig. Så det er bilde nummer 1. Og sånn kan vi fortsette. Jeg tar nå og skal jobbe med bilde nummer 2. Og den skal også bli synlig og usynlig. Hvis man ønsker litt sånn ulik lengde på animasjonen her, så kan man bare gjøre om her sånn. Så nå vil man bruke 4 sekunder på å gjøre det helt synlig, og så videre. Vi kopierer sånn at vi får med alle 4 bildene, så da har vi bilde nummer 2, 3, og til slutt bilde nummer 4. Vi prøver å kjøre programmet. Skal vi se hvordan det fungerer. Når vi nå starter animasjonen, da ser vi at bildet blir synlig. Og så forsvinner det. Og så er det søvnbildet. Det står litt lenger, for jeg valgte 4 sekunder. Så kommer det flere bilder på rekke og rad. Hvis jeg trykker på knappen, så starter animasjonen igjen. Så på denne måten så har vi brukt CSS på en litt smart måte ved å animere gjennomsiktigheten til 4 ulike diver til å lage en bildekarusell.